Jeg heter Daniel Johansen, jeg kommer fra Årviksdalen, men nå bor jeg her på Skjervøy. Jeg har gått naturbruk på grunn av at jeg har lyst til å bli fisker. Jeg går naturbruk på grunn av at det er jobb i praksis, og det er variert arbeid. Og det er bra for folk som liker å være ute i naturen og liker å jobbe praksisarbeid. Jeg har lyst til å bli fisker på grunn av at det går i familien å være sjarkfisker. Og ja, jeg har lyst til å jobbe med det på grunn av det også ute i naturen og det praksisarbeid som jeg er interessert i.